قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري فلهذا السر أدعو في يساري. Hva var det du erkjente deg som ateist eller agnostiker, eller ikke noe i det hele tatt? Jehovas La ilaha La ilaha illallah illa Muhammad Muhammad Rasulullah. Rasulullah. मैं गवाही देता हूँ Jeg bevitner. Du kan si det på norsk. Jeg bevitner Jeg bevitner कि अल्लाह के सिवा at utenom Allah at utenom Allah कोई माबूद नहीं है er det ingen verdt å be til. er det ingen verdt å be til. और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Og Mohammed, fred være med han, Og Mohammed, fred være med ham, अल्लाह के er Allahs er Allahs आखिरी रसूल है siste sendebud. siste sendebud. और मैं Og jeg Og jeg अपने पिछले angrer oppriktig angrer oppriktig fra min मजहब से forrige forrige तौबा Religion. करके religion. religion तौबा करता हूँ Angrer और jeg इस्लाम कबूल करता हूँ og aksepterer islam. og aksepterer islam. Velkommen. माशाअल्लाह Gratulerer. माशाअल्लाह माशाअल्लाह आपको इस मजहब में इस्लाम में इस्तिकामत अता फरमाए। Han sier gratulerer, jeg ønsker deg hjertelig velkommen, og jeg ber om at Allah skal gi deg standhaftighet og denne riktige troen. और ये भी कह लें कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम Du kan også si det. Ok, du må gjenta det der. Og profeten Jesus Og profeten Jesus अल्लाह के प्यारे नबी हैं er Allahs elskede profet. er Allahs elskede profet. हजरत ईसा अल्लाह के बेटे नहीं हैं Og profeten Isa er ikke Allahs sønn. Og profeten Isa er ikke Allahs sønn. Nei. Mashallah. Gratulerer så meget. Gratulerer så meget. अल्लाह पाक एक नाम अगर मैं Gi kutt navn, det तो er नाम et islamsk navn også, i tillegg til Knut. Og du må ikke registrere det, men det er bare sånn en sånn fin greie. Ja. Ok? Han vil, han vil gi et forslag, er det greit? Ja. नाम मोहम्मद Navnet blir Mohammed. और आज 25 सफर है तो अहमद रजा Mohammed Ahmad Raza. Jeg kan skrive det til deg. Ok? Mashallah. لم أزل بالباب واقف فارحما ربي وقوفي وبوادي الفضل عاكف فأدم ربي عكوفي ولحسن الظن لازم وهو خلي وحليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري